morgon allesammen och välkommen tillbaka till en videoblogg. Idag så driver jag och jag testbit på fem att dra. Bussen går runt trappen och jag har fått mig en ny printer, en Ender 3. Det har varit väldigt mycket kluss och kloss och mye rart, men jag driver och printer för hela livet. Det har blitt mye Fortnite det siste, jeg håper dere liker det. Jeg tenker at en gang i uka så skal jeg prøve å trekke en heldig person som kan være med på et opptak. Og så tenker jeg å kjøre en shoutout til en eller to seere som da, ja, som enten aktiv i kommentarfeltet. Og de som klart de som med i serien. Men la oss se litt hva jeg holder på med her. Og så skal dere få være med meg til D-Way. Fordi D-Way går jo mandag til torsdag på TV Norge sin YouTube-kanal og dplay.no. Ja, dplay.no og programmet heter D-Way. Så her nede så driver jeg printet en ting til Truls. Det en sånn liten rar ball som ikke skal se som kan rulle rundt, men den kan jo det. Den har et gang på denne Lara, så den knyttes på en Creality CR10. Jeg tenker å begynne med 3D-print-vloggen og håpe på ting som jeg som skal. Gjerne kommentere ned i kommentarfeltet på hva dere vil se jeg skal printe, fordi her så har vi blant annet The Spider-Man som jeg har printet, for dere som synes Spider-Man kul. Så dette av Ender 3, jeg håper på den gjør jobben sin. Jeg ser at den lager en sånn litt ryggete. Jeg vet ikke helt hvorfor, men vi får se om den gjør en bra jobb, eller om den gjør en dårlig jobb. Det gjør med en timelapse her, det vil si at det en hyperlapse. Og nå ser ikke jeg denne fokusen er skikkelig bra. Så her har du timelapsen. Den vil se litt ut som, skal vi se om vi finner en typisk timelapse her. Du kan ha en timelapse av Spider-Man, så kan du få se her med hvordan den bygd opp. Så det sånn timelapse jeg har tenkt til å da kjøre. Skal vi se her. Det er også kule timelapse. Du har også en gammelt gametag som fra Destiny 2 som ble printet slik. Så slik kommer timelapsen ser ut da. Og da har jeg kommet ut. Det som problemet med den ND3, det at jeg får en max temp error. Så jeg har prøvd å fikse ut hva det rensa ekstruderen og sånne ting. Prøvd å se om kablene sitter godt, og de gjør det. Tingen at den funker til en viss nivå, og så plutselig så kommer den. Man begynte plutselig flere timer, og så kommer en euro nå. Men, sånn det. Jeg bruker jo en Canon G9, som mikrofonen på denne her elendig. Det skulle si på den måten. Så dere hører jo alle biler og alt suveren. Nei, suveren, sier jeg. Alt lyd og sånt. Ja, det var jo balansen faktisk. Den kule, altså kul. Den nye balansen, den litt sånn. Den kul? Jeg synes den litt rar, men den ligner jo på den amerikanske, synes jeg da. Men nå kan ikke jeg mye om det. Så nå blir det også bare å vente på bussen, så fram til Biovision, kjøpte meg litt sånn bagels, for det heter jeg litt usikker. Rocktaklokk har kjøpt seg god mat, sånn da rekesmørbrød, altså reker og egg og sånne ting. Jeg har kjøpt min cola, han har kjøpt seg Red Bull, og nå spiser man før man skal starte, så det blir bra. God morgen, Truls. God morgen. Hva gjør dere da? Noen tekst? Den valueen der, jeg har lyst til at den boksen skal ha en pivotpunkt et eller annet sted. Men problemet at jeg ser jo ikke hvor i helvete den pivotpunktet ligger. I Premiere kan man i hvert fall sette det pivotpunktet til å være nå. Er det her pivotpunktet?
Grannepuss at Grannepuss på Instagram. Sånn her food in the studio. Food in the studio. Nå det, skal vi se gruppebildet. Ok. Hvem blir det i dag da? Det blir alltid noe kjell. Hvem blir, hvem store, hvem personer? Ja, hvordan gikk gruppebildet, Grande? Det gikk bra. Det er godt. Jeg ser du er enig. 4 måneder mellom hver. Ja, det er jo snakk om ferie allerede. Filmrørak? Dæven! Enda passer på den. Ja! Hvordan går det med dere på andre siden av... Det går med eget brød. Ja. Jeg tenkte å si internett, det er ikke deg da. Hæ? Jeg tenkte å si internett, det er ikke deg da. Åja, ja, på internett. Det går bra. Det går veldig. Men hvordan går det med deg da, Rocket, som er det du hintet til? Hvordan går det med deg? Meget bra. For dere som lurer på, Rocket og Klokk, han styrer de to robotarmene. Han styrer den der, og så har han den der. Det er det som er jobben hans, og så der datt han. Perfektiv kameramann. Ja. Herre! Skjer det? Ikke følge Rock, det skal nok bryte på Instagram. Ja, Rock. Bra nok sendingen i dag, synes du? Kjempebra. Veldig bra. Kule gjester. Mye nyttig om formål om olje og greier. Nyttig. Så, nå er sendingen over. Så da har du da en gjest der. Så da driver vi ta bilder for seg henge på veggen. Og så har vi YouTuberen der. Er det nøye, tenker jeg? Nelly, Bea, Rockta Klokk. Så, ettersom jeg ikke står i dag, på grunn av at det var kaldt og sånne ting, så tar jeg buss. Det tror jeg sa på starten, litt usikker, litt mørkt, men det går greit. Jeg håper du likte denne episoden her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet om du følger med på D-Way, og hva er din favorittepisode av D-Way. Så håper dere koser dere, så snakkes vi. Ha det bra. Før det? Nei da, ha det bra.